Jeg står her med Massey Ferguson 5S, bedre kjent som Norgestraktoren. Og hva passer vel bedre enn å utruste den med blåmannkjetting? I dag så har vi utrustet den med en Blåmann Traktor 7. Blåmann Traktor 7 er vår aller beste allround-kjetting. Den har en 7x9 mm firkantpigg, og har et svært godt grep og høy slitstyrke. Blåmann Traktor 7 har overdimensionert kjetting i banen, som gir kjettingen ekstra lang levetid. Kjettingen er enkel å montere, den har ekspresskoblinger for kobling i bane, og avtagbar seksjon i enden for enkel tilpasning av lengden på kjettingen. Blåmann Traktor 7 er kjettingen for deg som ønsker å legge på kjettingen på høsten og bruke den gjennom hele vintersesongen til alle arbeidsoppgaver. Den er like god til alle gårdsoppgaver, brøyting og til skogsarbeider. Kjettingen har et veldig godt grep, er komfortabel å kjøre med og har en eksepsjonell god slitstyrke. Alle blåmannkjettinger er designet i Norge og produsert med ren norsk fornybar energi. Ønsker du å kjøpe en blåmannkjetting, ta turen til ditt nærmeste Eiksenter.